Med litt post-apok, litt I am legend, eller bare et sted hvor naturen har tatt tilbake igjen hva mennesket har bygd opp, whatever. It's gotta be here! Her er filmen saklig. Saklig 2. Der er jo så saklig som det bare går an å få blitt. Gamla! Make the fucking sound, you stupid bird! Suck! Stupid guy on my phone. I really didn't like that guy. This hurts. Oh. Really shouldn't have done that.